Yes, det står vi her med Vilja Vevatnet etter 5-0-vinn mot FK. Hvordan var du på banen i dag? Det var veldig kjekt, for det var såpass bra liv rundt banen. Så det var stelt opp til fest, og da var det gøy å spille ut på. Yes, det er jo lenge siden vi har sett deg spille på SR-Bank. Nå er det lenge til du kommer tilbake. Ja, det kommer tilbake når jeg får muligheten til å spille. Det er andre gode spillere som spiller akkurat nå, så jeg får bare stå på, så får jeg sikkert sjansen etter hvert. Yes, så nå er dere videre i cupen, andre runde. Har du noen du håper å møte der? Har dere sett resultatene på de andre kampene? Det er kjekt, jeg aner ikke hvem som er videre, men det er jo veldig kjekt å møte lokale lag da. Sånn som i dag, at det blir skikkelig god fest. Så jeg håper at vi møter noen lokale. Og i dag spiller jo sånn som Edvin og Simon, og så er det en på benken som heter Marvik eller noe sånt. Kan du fortelle litt hvem han er? Jeg vet ikke hvem han er. Ja, det er en bekk som har fine ferdigheter, god fysikk, så han kom ikke ut på i dag, men han spiller jevnlig for Viking 2, så han er en god spiller. Yes, tusen takk.